Ja. Den prisen tror jeg også var satt der den skulle. Nå vil vel publikum i hvert fall her på Maihaugen, i Maihaugshallen, få inntrykk av at halve Statfjord B-plattformen er kjørt inn. Den er ikke det. Absolutt ikke. Men vi skal i stedet over til faktisk et rent familieanliggende. Fra en delvis et rent familieanliggende i hvert fall. Fra en landsdel tidligere assosiert med bedehus og sardiner i olje. Bedehusene har etter hvert fått blitt ominnredet til pubber, har jeg inntrykk av. Det er ikke mye om å gjøre. Og sardinene har veket plass for desto mer olje etter hvert. Det er altså Rogaland, det er Stavanger-området, og derfra kommer familien Eriksen. Det er Rita Eriksen, søster, og det er Frank, broder. Og de har med seg, som gjestartist i og for seg, Tore Andersen. Her kommer Eriksen, vær så god. I felt like